medlemmene i dansegruppa Tabanka Crew skal møte en levende danselegende på Jamaica. Man så på hele damen at hun var spesiell. Du kunne på en måte føle henne, og jeg var kjempenervøs. Dansegruppa Tabanka Crew tilbringer dagen sammen ombord på Freedom of the Seas. Mange av medlemmene har allerede danset sammen i flere år, og samholdet er sterkt. Vi er en veldig sånn sammensveisa gjeng, vi er en familie. Ok, en gang til! Jeg har det kjempefint med dem på tur. De er morsomme, de er gærne. Vi er sære freaks. I dag skal de teste grenser og klatre i klatreveggen på skipet. Mens de fleste gleder seg, har Pearl det tøffere fordi hun har høydeskrekk. Jeg gleder meg til å se Pearl klatre. Fordi hun er redd på mørk og sånn, hun er redd på alt. Jeg vet ikke, jeg bare gleder meg til å se hvordan hun klarer seg i den klatreveggen egentlig. You climbed before? Nope. First time? Yeah. Jeg var nervøs. Det var helt sånn skrekkslagen. Go Pearl! Team Spirit er nødvendig i en dansegruppe. Og for Thomas som er leder, er det viktig å få dem til å jobbe sammen under press. Når vi står på scenen, så er vi en gruppe, ikke individer. Ser en av oss dårlig ut, så ser hele gruppen dårlig ut. Så det var viktig for oss alle at vi alle skulle opp den veggen og ringe den bjellen. Go up! Go! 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 Go up! Up! Klatter opp! Jeg vil ikke opp! I know, but I'm done. I'm scared of heights. Come on, Pearl, you can do a little more. Hva skjer med å tvinge folk til å gå helt på toppen, da? Ja, men skal ikke tvinge folk til å gå opp når det er høydeskrekk, og de prøver, liksom? I love you. Du var flink, Pearl. Kjempebra. Til tross for at Pearl måtte avbryte, er de andre ivrige etter å komme seg opp i veggen. Come on, Angela. Du kan slå han. Bring the bell! Yeah! Slå veien. Høyre. Høyre bein. Høyre hva for da? Bein! Åja! Hey. Armene mine er bageri. Hva gjør du engang? Hei, se på han! Nå ser du med en frosk som hopper opp. Heia! Heia! Han prøver å reache på bjellet. Dritbra! Yeah! Den er den eneste som ikke fullfører. Thanks. Right. Jeg skal prøve igjen, fordi nå er jeg den eneste som ikke er fullført. Og I'm not a quitter. Go Pearl! Go Pearl! Vi klarer en gang her med du, Pearl! Yeah, man! Yeah! Come on, Pearl! Woo! Jeg får den store rumpa med opp, så får du den store rumpa di opp. Pearl kom seg først halvveis opp veggen, men så bestemte hun seg for å gå tilbake og fullføre. Ja, Pearl! Du er der! Jeg kjente at jeg var liksom en stolt far. Det var noe som var veldig inspirerende, og noe som også kjennetegnet Tabanka veldig. Vi pusher veldig hardt for å få til det vi gjør, og for å komme så langt som vi gjør. Og det er deilig å se at den holdningen overføres på andre ting. Åh, deilig! Team Tabanka! Freedom of the Seas har kommet frem til Falmouth på Jamaica. Ladies first. Her skal danserne i Tabanka Crew møte den verdensberømte danselæreren og koreografen Antoinette Steins og hennes egen dansegruppe.
Antoinette Steins er en person som vi alle gleder oss utrolig mye til å møte. Hun er en av de store innenfor karibisk dans. Bevegelser som hun har inspirert og tatt med inn i det moderne er blant annet det også Beyoncé står og bruker. Hennes arbeid har hatt ringvirkninger utover hele verden. Hun er en levende legende. Thomas har hatt en del kontakt med Steins på mail tidligere, men har aldri møtt henne før nå. Å, oh, der er hun. Hun står der som en dronning. This is Thomas walking towards me. Oh, you have to drop the bag and hug me up. Oh, Lord, look at this. We're talking for so long. Yes, it's finally. So wonderful to meet you. Finally. We talk and talk and talk and talk and look at this. Det var veldig spesielt å endelig få møte henne face to face. Jeg var litt usikker på hva jeg skulle gjøre og hvordan jeg skulle gjøre det. For jeg ikke hadde lyst til å drite meg ut foran Antoinette. Welcome, welcome. I hear some of you have some ancestral lineage to Jamaica in some way, one or two. And welcome you. My mother is Jamaican. Oh, yes. Like a Jamaican girl. You know you're entitled to a Jamaican passport. Yes. Yes, you are. Thank you. And she needs to fix that. My name is Pearl. Nice to meet you, Pearl. Ghana. Man så på hele damen at hun var spesiell. Du kunne på en måte føle henne, og jeg var kjempenervøs. Jeg sto som en soldat foran henne, og det var utrolig. Omar. Omar! Man har hørt så mye om henne, hun har gjort så mye for moderne karibisk dans. Vi har sett så mange klipp av henne tidligere, sett så mange klipp av det hun har gjort, og det hun har produsert. Å møte Antoinette i levende livet, det var veldig gøy. Dancers, please come here. You have to give them a big hug. Hello. I'm Mel. This is Thomas who caused all of this to happen. 5, 6, 7, move. Wow. Yan Valu. 7. Ooh. 8, add. Det er kjempefint. Helt sykt. Det var vakkert, det var det, absolutt. Helt fantastisk. Og bevegelsene er solstråler i kroppsform. And relax. Thank you very much. That is just a taste. Just a taste. But I said, since we're here, you went dance for us too, right? Yeah. Hey. Yes. Det blir veldig deilig egentlig å endelig få dele dans med henne. Før Tabanka skal danse, vil Antoinette gjennomføre et tradisjonelt ritual sammen med dem. One quali quali one den den de belly kulun mama kissa de ya oh peel and say. I ask that all the ancestors who are around us and listening to us and knowing we are here loving them, I ask for their acknowledgement, for their blessing, and for them to know that we are here with love. Kusum bele ampele, everybody should say bam bele. Etter bare så går Luciano ut, og så gjør du en Jan Volo solo. Så gjør Pearl en Jan Volo solo, og så avslutter jeg med en Jan Volo solo. Kult. Men det er så fint om jeg kunne ta det. For jeg husker ikke stegene. Jan Volo er en veldig vanskelig teknisk dans. Du må ha riktig feeling, du må kunne føle dansen. Det er ikke bare å armene her, beina her. Så jeg er nervøs. Opp rundt på to. Opp rundt og to, solo. Ready to play Jan Valu. Play it with a lot of feeling. Senere i Krusliv får du se dette. Det blir en spesiell opplevelse å danse for en levende legende på Jamaica. Jeg husker seriøst ikke hva jeg gjorde. Danserne i Tabanka-crew er på Jamaica og møter sitt store idol, koreografen Antoinette Steins. Etter å ha latt seg imponere av Steins egne dansere, skal Thomas, Luciano og Pearl nå danse den vanskelige dansen Jan Valu. Og vi
vise en levende legende hva de er god for. Å danse for Antoinette Steins, det... Jeg var nervøs. Krysse fingrene. Roman, ready to play Jan Valu. Play to a lot of feeling. Ikke seriøst ikke hva jeg gjorde. Følelsen av dansen tar over deg, og da bare danser du. For da er du ett med dansen og det du gjør. Så utrolig bra. Veldig fornøyd med det. Det var herlig. Jeg likte det veldig godt. Nå kan de senke skuldrene, og det er klart for en danse-jam. En fridans der alle er med. Har betytt veldig, veldig mye for oss. Det var veldig moro, det var kjempegivende. Hun, Antoinette, at hun står og heier på oss og er skikkelig engasjert i det vi gjør da. Og man føler også at alle de timene med hardt arbeid og svetting har vært verdt det. Altså, vi husker i større grad hvorfor vi danser. I Cruiseliv neste uke. Pokerjentene Ylva og Tina sjekker inn på Freedom of the Seas. Oi, det her er folk som spiller! Sofie får bedre tid til å bli kjent med pappaen sin igjen. Det føles utrolig bra å være sammen med pappa igjen, og merke at han bryr seg om meg. Uansett hvor Tabanka-crew beveger seg på skipet, blir det liv og røre. Når vi er sammen, så er det bare masse latter hele tiden.